rolig, Nova. Det er bare et eksperiment. Hæ? Hei, Norval! Hei, Norval! Ja, Norval! Åh, hei, sånn. Jeg mistet fokus. Hallo der, lille robot. Det der er Fish-robot. Han holder øye med byen mens vi er her. Han synes det er greit å jobbe alene av og til. Ja, alene er kult. Så kreftene dine kommer fra asteroider? Vent, hva slags krefter har du? Ja, jeg... Det er komplisert. Ok, du får forklare det senere. Kan jeg få prøve den romstein-greia med en gang? Klart du kan. De er ikke mine. Jeg bare studerer dem. Trilig! Superkastet fart! Se opp! Vær forsiktig! Hva om jeg gjør? Sånn! Hæ? Lysen? Hvordan er det mulig? Hei! Hvem vil du være? Lysen ikke går! Blomstene gjør! Jeg liker rommet når det er stille. Ja! Nå er det romgutten her igjen. Pysheltene også. Greit, han har bedt om det. Romgutten ser ikke særlig fornøyd ut nå. Ja, det kan jeg godt forstå. Ok, her er planen. Hvis vi gjør det der. Se Pysheltene på Disney Junior.